Ok, nå skal jeg trekke en vinner av konkurransen. Her er lappene. Har du mistet en? Nei, det skal jeg gjøre. Det var ikke så mange. Ok, gjør litt sånn da. Så. Tar den. Dette her var ikke enkelt. Og da. Se ned på litt. Her stod det. Thomas? Gratulerer, Thomas, du har vunnet boka. Ja, jeg skal bare vise det. Vise at jeg takket vinneren. Ja. Det var egentlig det jeg hadde å si.